og flyr av en stykke motorsak på besøk i Holland med alt for stort modellfly. Kameraten min etter Trondheim by, han er svei i ryggene for det modellfly. Han hører hva du spør om, men han svarer bort i natta. Han ser ut som en karavell som akkurat har tatt ham. Og like sikkert som det går mot vår, så kommer han på besøk hvert annet år. For det ene året bruker en modellfly, det andre man reparerer garasjen sin og sånt. Og for en måned siden fikk jeg telefon ifra kameraten min på Lambo. Jeg hørte hva han spurte, men jeg svarte bort i natta. Han mumlet om noen greier som jeg ikke skjønte skvatt om. Han sa, jeg vet at du har motorsag og kjørt, så har jeg gamle krag og et modellfly bak i bilen som kun drengte begge det land. Dagen etter var hagen stil. Motorsak og børs i bensin og gin og et modellfly som var det største jeg hadde sett. Det gikk en ripsbusk under vingtippen og minst 5 kilo poteter i kokpiten. Dette går til helvete, sa jeg, og jeg fikk rett. Han sa at fly var en Cherokee. Jeg sa, samme faen, bare kjære av de. Det ser ut som en trenger en Rolls Royce Merlin. Da tok motorsaga mi og våre fire hørlin. Og så surra han fast til Cherokeen, og så monterte han propell og fylte av bensin. Og ga motoren en dram og tok resten skjær, og så begynte han å dra i snora. Prr! Men da skulle du sett det ble liv i røra. Matjorda sto som en skodd rundt øra. Og madame ropte, hei, se hva her du gjør. Ja, hva skal en stakkars si, så jeg smilte og vinka. Mens stauden og skvatt og jordsmåne minka. Og kona tok fuglen og bikkja og strøyk på døren. Men da letta flymaskinen, mens det spetta flammer og hosta gin. Det hørte som finalekamp på Ullevål stadion. Da sa noen bak meg, jeg har glemt å skru på radioen. Jeg sa, gi noe beng i NRK, se å få ned den flymaskinen nå. Men det trengte vi ikke hjelp til det, for det greier det helt alene. Først flaksa med vinga som kollar gold, og så tok hun en innvendig baklengsroll. Da bytte jaget siderur og høyderur og flassa, og noen strødde i buksa, for jeg hørte at det bassa. Da tok kameraten min kragen sin og tømte magasinet i Cherokeen. Og det som en gang var flymaskinen kom ned som et fangevær. Hjemby, han er svei i ryggen og flyr modellfly. Han hører hva du sier, men han bare går i svime. Han maser stadig vekk om at det er noe han må lime. Kona vi har ikke sagt det steins i solen. Og det er det fjerde uka ved hvert vårt bord. Og ingen av navnene hilser mer. Og i morgen kommer takstmann.